Emilia sa jeg skulle videoblogge, så det er natt til 17. mai, altså 16. mai. Bedre kjent som 16. mai. Hva filmer du? Hei! 23.03. Der er det Emilia som sa at jeg skulle videoblogge og tvinge henne til å drikke vann. Jeg drikker vann, du har ikke tvunget meg, det gjorde med vilje. Ja, hun drikker vann med vilje. Og her er Sondre. Edward Snowden er en forræder. Ifølge Sondre. Her er det folk, og der er det enda mer interessante folk, fordi de er 15 år. 15 og 16 da. 15 og 16 Det år. går i 10. klasse. Filmer du, Ingrid? Ja. Har du noe du vil si? Noen vise ord fra Daniel Bolstad. Ja. Hei, Ingrid! Noen vise ord. Den som venter på noe godt, venter ikke forgjeves. Den som venter på noe godt, Venter aldri forgjeves. Kult, ass. Vil du ha noen vise ord fra meg også? Ja. Strive, not to strive. Tenk litt på den. Var det alt? Streb etter å ikke strebe. Det var alt. Det var alt. Den er såpass dyp. Nå er jeg